hvis jeg ikke spilte spillet før, så... Eller ikke spilte på evigheter, så... Pleier alltid å være sånn, ok, da tar vi god tid. Ja. Andre ganger så skal vi alltid være sånn, helt gal. Skip. En ting jeg må kanskje si... fuck! Jeg tror det var en fiende som skjøt meg. Ja, det var det du. Nei, ikke fuck en liten liv på Ash, snipe et skudd. Ja, Håkon, kom en bil, skjønner du. Oh, fuck. Det er tur, resta. Ja, fuck, jeg må tenke litt på livet også. Oh god! Nei! Det er vært bombegal. Ja, det er det det bør. Fuck that open. Nei! Fuck you. Så jeg tar meg alt hele bare banket det opp. Ja, du kan ha livet, Vegard. Ja. Hvordan kunne han skyte med det jeg slo på? De peier jo stoppe litt når du slår til dem. Vi jobber med saken. Hva tror du, Buck? Nope. Tusen takk. Hva, holdt du på det da? Jeg tror du, han holdt på å banke meg. Ok. Jeg friket ut. Jeg prøvde å skyte ham, men så måtte jeg reloade. Ah, det var det derfor du bare sa, tusen takk. Jeg måtte... Det er min, det var litt om en film nå. Hva jeg tror du vi gjør, Buck? Ja, hold kjeften! Jeg lover å avlive det neste gang. Det kan jeg tenke, han er med på en hel fem år, så da må du deale med. Du kan ta all stipe og skudde hvis du gjør på vattnet. Hmm? Du kan ta all stipe og skudde du. Åh, ok. Vel, jeg bare husker, la meg hente sniperammo etter dette da. Ok. Håkon, det er en banshee som står stille på luften på der boka. Jeg merket det, hva faen? Jeg prøver noe. Oh god, det står stille på luften, må jeg si. Det ser ikke ut som en ordentlig banshee, det ser ut som de er bakgrunns-banshee-ene. Kanskje det er det det er da, kanskje de bare glemte å få til å gå videre, du vet. Eller det kan kanskje være når de tok over til Master Chief College som ble gutt og sånt. Det kan være godt mulig også. Ja. Vel, hva henger de tenker ikke alltid, folk legger tenke på at Italia alltid? Vel, det er veldig dårlig lag som noe sånt lag inn i spillet med vilje. Ja, liv. Der ja.
Eller han er vekke på lufta nå. Håkon. Håkon. Hallo, Håkon. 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 Jeg tror de kanskje har tenkt på det, det er ikke han jeg gikk på lufta med. Så da. Du er tilbake. Du er heldig, Martin. Heldig. Hei, hvorfor slår du? Hvis ikke jeg sparer, så måtte vi jo gå tilbake. Hva var det derfor du slo min døde kropp? La oss gå. Dør. La oss evig hive fuck av, da de gjør det. Fuck! Kom igjen, fuck! Vent. Fuck! Kom igjen, ass, gøres. Jeg elsker kjønnen, da. Eller, NPC bare hiver ut fra banen. Bøker er for en år siden. Nei, jeg var... Jeg dør han. Ja, han døde! Veldig bra. Han bare tror han kunne fly kult forbi oss hvis du dør, tror han. Bare sånn, dun. Ja, du bare sånn, nope. Du bare sånn, ikke i dag. Hello! Jeg er langt å si. Den bandskipet som stod deler på luften. Ja. Han forsvant når vi gikk inn i, du vet. Ja. Jeg vet, vi kan velge alle dropship. Masse fyrverkeri. Ikke sant? Ja, veldig masse fyrverkeri. Hva er det stemmer meg, Martin? Kommer en... bare vent, det kommer en bandship. Kommer en dropship her. Har du ødelagt? Hva er det, kan du plukke opp de der kanonene jeg henter fra? Du må huske å spare litt i bandship da. Det var vel derfor jeg tok det frem der, bare for å spare det til Bandit kommer. Ah,
or phantoms! Hit them hard! Hvor har han? Og rundt os. Kom han, dukker op til. To stykker, fuck det. Jeg ser det. Wow, lock, lock. Aha, de er så sorte. Hva er det en til? Jeg vet. Ok, du fikk han. Ah. Ja, jeg må jo ta og gå på disse her, så skal jeg holde på med alle. Ok. Far, her er det så mange egentlig igjen. Det er i hvert fall ikke kommet noen dropships, jeg. Jeg tror bare det er litt drept i forrask. Jeg tror den som kommer noen vil være slutt. Vel, vi får se når den kommer. Ja, skytt han! Jeg vet, jeg gjør det. Nei, jeg klarte ikke han råd. Oh, god! Jeg dør da. Hvor er Bushelka? Åh, da. Det kommer jeg til. Det er siste, tror jeg. Ja. Ingenting skjedde, bare kom en fan.